Denne høsten på TV Vest. Skuepiken Åse. Jævligste hake! Alt mulig mann, Mikke. Det er siste gang du ser mer på dette hotellet. Fanny Åker, kan jeg få det der skriftlig? Jajamensan. Bartender Finn Gunnar. Ja, i dag skal jeg prøve ut litt vin, tenkte jeg, før alle gjestene kommer. Drosjesjåfør Runa. Velkommen inn i byens beste drosje. Ser meg vekk ifra at bremsen har ikke virket. Fin, ja. Badevakten Arne. Alle med kvite strikk må opp av vannet. Bjerga Hotel 2. Premiere 4. november.